Jeg får nesten ønske deg velkommen tilbake fra litt ferie, Paco. Takk for det. Hvordan har det vært å ha hatt noen dager fri nå? Du, det har vært fint og deilig, og jeg dro jo sørover helt ned til Sicilia, der jeg faktisk bodde i 2016. Så nei, det var godt og varmt, og fint å få slappe av litt. Jeg er godt kjent i Sicilia, da? Ja, faktisk ganske godt kjent, så det var godt å være tilbake der. Traff ikke noen gode fotballspillere nede, da? Jeg hadde veldig lite fokus på fotball, må jeg være ærlig på det. Så, det er noe lurt. Ja, det er noe fint da. Var det godt å komme i gang igjen nå? Og var gutta fit for fight etter ferie for de også? Det opplevde jeg virkelig. Det var ikke lange ferien, så det var ikke så mye tid å miste den stigende formen de var inne i da. Så nei, det har vært veldig godt å komme sammen igjen og begynne å forberede oss på den neste perioden som ventet med både serie- og cupkampen. Det var jo en veldig hektisk mai. Hvordan vil du egentlig oppsummere sesongen så langt? Nei, jeg tenkte jo siden vi spiller 4-3-3, så kan vi jo se på de 10 eliteseriekampene. Vi har lagt bak oss litt i en sånn 4-3-3-formasjon. 4 seire, som vi er veldig godt fornøyd med. Så av de andre kampene, så er det 3 kamper jeg føler vi virkelig burde ha fått med oss nå. Både Rosenborg borte, Ålesund hjemme i starten her, og ikke minst Sandefjord hjemme, da synes jeg vi presterer godt i deler, eller store deler av kampen, og bør absolutt få med oss noe. Og synes jeg de 3 siste kampene, det er helt greit at vi taper både mot Sarpsborg borte, og Molde borte, og Haugesund hjemme. Og de 3 kampene kom jo på rad også, så det var en tøff periode for oss, men måten guttene har stått sammen og kjempet seg gjennom det på, det har vært fabelaktig. Så litt sånn 4-3-3. 4 seier som vi er godt fornøyde med. 3 kamper der vi presterer godt, men får med oss for lite. Og 3 der det er helt greit at vi taper. Og så har vi jo en god cupkamp oppe i Molde som startet det hele i mars. Og ikke minst en folkefest oppe på Hei som det var helt fantastisk å være en del av. Så det har bydd på litt av hvert, men jeg føler vi er på et bra sted nå når vi går inn i neste del av sesongen. Er det noen spillere som har overrasket deg mer enn du hadde forventet etter at du kom hit? Det var et stort spørsmål. Det er jo mange som har levert godt. Vi har hatt en keeper som har hatt en veldig god start på sesongen, og det er bare etter en halv sesong i Eliteserien før, en veldig ung keeper i Leo der, så han har gjort det godt. Jeg synes både Odin og Solo og Steffen har levert meget solid når de har vært på banen. Vi har god konkurranse om backplassene, der er det mange som har levert. Samme på indre løper og tier og fremme. Så nei, det er mange. Det har vært jevnt bra, synes jeg. Og noen som har vært ekstra gode, det er vel Leo og Milan som har blitt kåret til månedsspiller i april og mai. Vel fortjent begge to, så det er jo gøy med Milan da, som ikke skårer oppkjøringen, men faktisk er toppskåren vår med 4 mål i serien i tillegg til at han har skåret en treningskamp inni der, så han har levert godt. Vi avsluttet jo mai-måneden med en seier borte mot HamKam. Neste kamp nå, det er hjemme mot Molde 19. juni. Hvordan jobber vi nå da inn mot den kampen for å fortsette i vinnersporet? Og har feberen blitt borte? Ja, feberen følte forsvant etter 16. mai. Den metaforen var knyttet til at vi hadde først Ålesund hjemme, men ikke minst Haugesund hjemme, der vi slapp inn flere mål på kontering imot, som så veldig enkel ut utenifra. Så i hvert fall fått ned feberen og fått fiksa det etter det, har vi ikke slapp inn hverken nesten noen sjanse eller noen mål på kontering. Og jeg synes vi avslutta etter 16. mai med å gå oppreist i 17. mai-tog, og deretter spille 4 gode kamper. Vi burde egentlig hatt 4 seire. Sandefjord-kampen der vi tapt var nesten den beste kampen vår til nå. Så guttene har imponert meg i måten de har slått tilbake på etter det, og nå gjelder det å bygge videre på det der vi slapp, og videreutvikle spillet vårt. Det som var veldig gledelig i de siste 4 kampene var at vi var så gode i så lange perioder, og så solid i så lange perioder. Det er det viktig å ta med oss videre. Så det er lenge til Molde. Vi skal både spille i andre divisjon i morgen mot Ørn, og vi skal ikke minst få besøk av KFM, et veldig godt Obos-ligalag her på søndag. Så vi har hatt noen gode treninger, nå skal vi ha et par gode kamper, så får vi full treningsuke der alle er tilbake.
fra inn- og utland og landslagsopphold og litt sykdom og litt tist og piss, sånn at vi får forberedt oss godt inn mot Molde-matchen. Og du litt inne på min neste spørsmål, for det vi, som du sier, vi skal spille en treningskamp her hjemme nå på søndag. Da skal vi for øvrig ha også åpen stadion ja. Mot KFA eller KFUM. Så jeg tenkte, hva tenker du om den kampen? Ja, først og fremst at det gleder meg veldig. Vi har jo tatt mål også å spille positiv fotball i Eliteserien. Er det ett lag som spiller positiv fotball i Obos-ligaen, så altså, er det virkelig KFM. Jeg har suttet og studert dem nå, og jeg må si imponert over måten særlig de spiller angrepsfotball på. Så når de får det til å flyte, så er det på et meget, meget høyt nivå. Og begynte jo sesongen sin med å slå ut brand av køppen og ligge vel an til oppbrukskvalifisering som de har gjort tidligere i år også. Så det et godt lag og ikke minst et godt spennende lag, og vi elsker å møte sånne lag og liksom kjempe denne kampen om hvem som får ballen mest og dominerer kampene. Så det gleder vi oss veldig til, men der må vi være en virkelig god utgave selv for å få et kampbilde som vi ønsker. Så det blir veldig, veldig kjekt å spille den kampen her og få tatt på seg drakta igjen. Og det kanskje noen som får prøve seg litt, som ikke har fått prøvd seg så mye, litt med tanke på at vi har noen spillere ute på landslag og den slags? Ja da, det er jo det, men nå er det også sånn at vi har den ene kampen, så det gjelder nå stort sett å spille mest mulig med dem som har vært lengst fremme da. Så som jeg sier, så har vi 4 mann ute på landslagsoppdrag, vi har Odin som står over med litt vondt i ankelen, og vi har en partner som har slitt litt med sykdom. Så noen noen som ikke har spilt så mye siste, blir noe å spille. Og så har vi også Thomas Rekdal her på prøvespill som er disponibel og aktuell for den kampen. Thomas Rekdal, sier du, hvordan har han egentlig vært nå på treninga? Har han imponert, eller er... Ja, hvordan er han som person liksom? Ja, altså person er han jo veldig profesjonell og veldig fin kar og vokst som person og blitt en moden mann i årene han har vært i Tyskland. Jeg kjenner han litt fra tidligere, men han spilte sin siste fotballkamp og hadde sin siste fotballøkt 14. mai. Så litt som det var med Josef og Mikael, så han må få litt tid til å komme inn i fotballen igjen. Det har han gjort på en forbilledlig måte de her 3 dagene, og så skal vi nå ha med i hvert fall et par dager til, og også på kampen på søndag, så får vi se hvordan det bærer av sted etter hvert. Ja, det har jo gått greit med både Josef og Mikael etter at de kom inn, så... Ja, men hvordan ser troppen ut nå da etter ferien? Vi var jo litt inne på det, men er alle spillere kampklare? Ja, i utgangspunktet så er alle kampklare. Odin skal stå over til helga, så får vi se litt med dem som har vært litt småsyk. Og så har vi jo 4 som nevnt som er på landslag, som er indisponibel akkurat til helga. Men PT så ser det ut som alle er kampklare når vi begynner å spille tellende kamper neste helge. Vi, Paco, kommer nok til å prate sammen før Molde-kampen, det er jeg helt sikker på. Så da vil jeg bare ønske deg å lage masse lykke til deg i treningskampen mot KFM på søndag. Tusen hjertelig takk, vi gleder oss.